Tusen takk for at jeg også får komme og bidra litt. Gratulerer med en god og viktig rapport. Og vi er selvsagt glad for at altså mange viktige temaer som er tatt opp her, men vi er også glad for at temaet med hatytring og hatkriminalitet har fått et så tydelig fokus. Jamfør også konklusjonen og merknadene fra komiteen forrige gang, så var dette et naturlig viktig tema å følge opp. Nå har en del ting skjedd siden den gangen. Man har fått en strategi fra regjeringen på dette feltet. Stortinget har enstemmig vedtatt at vi skal ha en handlingsplan mot rasisme og etnisk og religiøs diskriminering. Men samtidig så har vi fått en del forskning. Blant annet så vet vi altså at 34% av den norske befolkningen har det HL-senteret omtaler som utpregede fordommer mot muslimer, bare for å nevne én gruppe. Og i det perspektivet så er det klart at ting går nok litt langsommere enn det egentlig er behov for å ønske om. Ved 5 minutter så klarer jeg ikke hele tiden å skille mellom hatefulle ytringer og hatkriminalitet. Jeg vil nok bruke hatefulle ytringer oftest, men i praksis så vil jo mange av tiltakene som er aktuelle også kunne gjelde hatkriminalitet. Jeg sliter litt med at det er en mobil som har begynt å låse vinduet, så jeg bare skal snakke ut fra sånn noenlunde hva jeg husker. Det er på en måte flere nivåer i ytringer som er problematiske i samfunnsperspektiv. Noen ting er det veldig vanskelig å gjøre noe med, noe er lettere. La meg begynne med det vanskelige. Det er klart at en av utfordringene vi har i dag er deler av altså det som åpenbart er lovlige ytringer, men ytringer fra enkelte politikere, fra enkelte nettsteder osv., som klart bidrar til å bygge opp under frykt, bidrar til å bygge opp under fiendebilder. Det er selvsagt det vanskeligste å gjøre noe med. Jeg ser at ombudet har foreslått et tiltak der, som handler om at partiene bør lage retningslinjer for bruk av sosiale medier, og det er positivt. Jeg er glad for at ombudet ikke liksom helt har gitt opp troen på våre medmennesker. Men klart at dette er et av de tingene det er vanskeligst å gjøre noe med, hvor det handler om liksom den daglige debatten. Det er en del av demokratiet, og demokratiet kan dessverre brukes til å bygge opp andre menneskers engstelser og til å bygge opp fiendebilder. Den biten vi kan gjøre noe med, og det liksom, synes jeg er litt sånn viktig å hamre inn, fordi det er noen ting vi faktisk kunne ha gjort mye mer med, og det er det som er kriminelt, det som er straffbart. De ytringene som stort sett alle, jeg har ikke tenkt å eksemplisere mange av dem her, men de ytringene som stort sett alle vil være enige er kriminelle og bør straffes, men som i dag ofte ikke straffes. Og de er viktige i seg selv fordi de er så ekstreme at når du blir utsatt for dem, så kan det være så lammende. Og vi har hatt en samfunnsdebattant for eksempel, som de siste årene har fått beskjed om at hun burde settes fyr på. Jeg skal ikke gi flere eksempler, bare sånn for tydelig, dette er vi alle enige om. Og, men selv om vi er alle enige om det, så er vi enda et godt stykke unna at slike ting automatisk blir anmeldt og blir straffet. Det litt paradoksale her er jo at ifølge en av de siste hatkrimrapporten, så er det jo nesten ingen anmeldelser for ytringer i sosiale medier. Og da har vi på en måte et litt sånn grunnleggende problem her. Og noe av det ombudet er innom er altså det klare behovet for å styrke kapasitet og kompetanse hele landet over i forhold til hatefulle ytringer og hatkriminalitet generelt. Men det er noe som må, det er noe med at det er en sånn manglende forståelse hos en del der ute for at dette er kriminalitet. Det er liksom, hvis du ser et vindu som står åpent, så vet du at ikke du skal klyve inn. Du skjønner at selv om det er åpent, betyr det ikke liksom at det er fritt fram, det vil være innbrudd. Men når du har på en måte et åpent statusfelt eller kommentarfelt på Facebook, så kan du heller ikke skrive absolutt hva du ønsker deg. Og den forståelsen at du faktisk kan ende om å gjøre noe kriminelt når du skriver noe der, den mangler litt, og den må etableres, og den må hamres litt inn. Og ved å styrke kapasiteten rundt omkring i landet, ved å ha et fokus på å sørge for å få en del dommer på det verste av det verste, så tror jeg faktisk vi kunne bekjempe det verste av det verste. De fleste som sitter og skriver slike ting nå, de forventer egentlig ikke at det vil få noen konsekvenser. Samtidig ser vi at de gangene hvor det blir anmeldt, hvor det blir straffet, så reagerer de som har gjort dette ganske hardt på det. Noen får nesten sånn personlig knekk av det. Så dette er liksom den tingen, la oss i hvert fall, vi må jobbe med alt sammen, men la oss i hvert fall sørge for at det vi kan gjøre noe med blir gjort skikkelig. Og det er et av de områdene hvor jeg nok opplever at det har gått langsommere enn det bør gjøre. Norge fikk en del skryt forrige gang i Genève for hatkrimgruppa i Oslo. Også hatkrimgruppa i Oslo sliter jo med kapasitet, og det er den ene vi har i landet. Så her går det langsomt, og vi har mye å gjøre, vi har mye vi burde gjøre. En siste ting som jeg tenkte jeg skulle nevne, og det er i forhold til nynazister. Nå har jeg ikke lyst til å gi dem for mye fokus, men jeg tror liksom vi kan si det nå allerede, at hvis ikke Norge får kritikk i Genève denne gangen, så vil det være litt overraskende. Vi har fått kritikk før for
at vi har et litt svagt lovverk når det gjelder å håndtere de mest ekstreme gruppene. Det er ikke noe særlig stemning i Norge for forbud mot organisasjoner, selv om det er det komiteen gjerne kritiserer oss for. Men jeg vil bare påpeke at situasjonen i Norge nå er at vi egentlig er på det andre ytterpunktet. Ikke bare forbyr vi organisasjoner, slik konvensjonen faktisk pålegger oss å gjøre, men det er nok så fritt fram. Den nynazistiske gruppen som de sikkert fleste er kjent med har en nettside full av rasistisk og antisemittisk propaganda, som får være der dag etter dag etter dag, selv om det er ganske åpenbart at mye av dette her er akkurat hva konvensjonen er ment å forby. Igjen, nazistene skal ikke få for mye fokus, men vi kommer til å få kritikk her igjen, fordi selv om vi ikke går så langsomt et forbud, så finnes det noen mellomstadier, og per nå så får faktisk de mest ekstreme av de ekstreme ture nok så fritt fram. Jeg tror dette var så noglende det som stod i notatene mine, og så får jeg ærge noe over de to tingene etterpå som jeg ikke husket i farta. Takk. Tusen takk, Sten, for dine refleksjoner og dine innspill til hvor vi bør rette inn vår pådrivende innsats mest. Men dette er sant, dere fem som har holdt kommentarer, det er viktig å si at det ikke bare vi som hører på dette, det er også organisasjoner som sitter, ikke minst to departementer som tar det med seg inn i sitt arbeid videre. Det er dere anbefaler å komme med betraktning. Den fjerde kommentaren går til kapitlet om arbeid og kvalifisering. Der står Aisha Khan, som leder nettverket Kvinner i fokus, som skal holde denne kommentaren. Takk til deg også, Aisha, for at du stiller. Alle sammen, hører dere meg? Og så er det borte i hjørnet der. Aller først, takk for invitasjonen. Det synes jeg er et veldig viktig tiltak å kunne kommentere den delen av rapporten som handler om arbeid og kvalifisering. Som et nettverk for flere enn 30 kvinneorganisasjoner med minoritetsbakgrunn, så er det veldig, veldig essensielt, fordi jeg møter veldig mange av de menneskene som denne rapporten omhandler. Rapporten er høyst aktuell og veldig, veldig relevant, og beskriver i stor grad virkeligheten slik vi på grasrotnivå møter det. Det er stor arbeidsledighet. Diskriminering er et aspekt som er veldig fremtredende, selv om det ikke finnes dokumentasjon på all, så er det veldig gjeldende i arbeidslivet for de med minoritets- og innvandringsbakgrunn. Det er veldig høye krav til kompetanse og språk. Jeg synes det er veldig bra at ombudet er veldig opptatt av muligheten på kvalifisering og rekrutteringspraksis i arbeidslivet. Det jeg er interessert i å vite her, er at i hvilken grad blir disse anbefalingene fulgt opp, og hvem er det som kontrollerer at dette skjer? Er det slik at ombudet anbefaler, og så sier vi regjeringen nei eller takk? Fordi det har vi ikke kapasitet til å følge opp. Så det synes jeg er liksom en ting man kan liksom følge opp. Når det gjelder kvalifisering av etablerte innvandrere, helt enig at godkjenning av utdanning fra utlandet tar lang tid, og det er synd at Norge ikke klarer å nyttiggjøre seg ressursene disse menneskene sitter på eller tar med seg. Og spesielt flyktninger, jo fortere de får brukt den utdanning de har med seg fra utlandet, jo bedre er det, og større sjanse er for at de da ikke havner i NAV-systemet. Fordi det er dessverre slik at veldig mange av intro-deltakere blir i NAV-systemet også etter endt program. Ombudet anbefaler at NAV skal tilrettelegge og tilpasse den enkeltes behov. Det er dessverre en utfordring NAV i dagens rammeverk har veldig vanskelig for å etterkomme. Som tidligere NAV-ansatt i intro-program, så vet jeg at hver veileder har veldig stor portefølje. Og dessverre så går det utover den tette oppfølgingen veldig mange av disse brukere med store utfordringer har behov for. Anbefalingen er fornuftige og i tråd med løsningen, og jeg håper, som sagt før, at de blir utført. Det eneste lille sammen som jeg har med rapporten, det er at hva med de som ikke omfattes av introduksjonsordningen? Det finnes veldig mange kvinner som har innvandret til Norge som familiegjenforente, og de fanges ikke opp av systemet som flyktningene gjør. Men veldig mange av disse finnes i NAV-systemet, så de er fra tiltak til tiltak, fra praksisplass til praksisplass, og dessverre så skjer det ikke så veldig mye med det. Rapporten forteller om store utfordringer for analfabetiske kvinner med store omsorgsoppgaver, men det er dermed ikke sagt at de ikke ønsker å jobbe. Det er et feil bilde. Fordi vi møter disse kvinner i det daglige som har disse utfordringene, men likevel er kjempemotivert for å komme ut i arbeidslivet, men de får ikke mulighet til det.
som jeg liker å si, at det er ikke mangel på motivasjon hos disse kvinnene, men mangel på mulighet. Så aller sist er det, synes jeg, veldig viktig at det utvikles en veileder for rekruttering og ansettelsesprosessen i det offentlige. Sikre ressurser til veiledning og kontroll av aktivitetsrapportplikt. I forhold så sier ombudet at etter deres mening så kreves det en mer treffsikker politikk fra myndighetens side for å forhindre at fordommer og hat øker. Når det er mangel på arbeid, så skjer det sosial ulikhet, det er dårlig integrering, og det skaper flere fordommer, dessverre. Når vi snakker om sosial kontroll, så bruker vi veldig mange milliarder kroner for å fange opp, altså forebygge negativ sosial kontroll. En lettere variant av det kan være at man får flere kvinner ut i jobb, så er de flere bedre integrert, og da får vi bukt med den sosiale kontrollen. Aller sist, nå har jeg sagt det flere ganger, det er det siste jeg skal si. Veldig mange kvinner med innvandrer bakgrunn føler at de blir stemplet som systemutnyttere, at de ikke ønsker å jobbe og ikke vil integrere seg, noe som er helt feil. De ønsker å gjøre det, de klarer bare ikke å finne ut av hvordan de skal gjøre det. Tusen takk til deg, Aisha Khan, for du trakk inn flere perspektiver og ja, en større bit av virkeligheten til seg, som er viktig å ha med. Når det gjelder anbefalingene, så det er jo ikke sånn at vi endrer Norge bare ved å skrive denne rapporten. Vi må følge den opp, så i vårt arbeid med å være pådrivere for myndighetene for at de skal iverksette våre forslag til anbefalinger. Men det viktigste i denne omgang er at denne rapporten går til FN, som da skal ha denne eksaminasjonen av den norske regjeringen. Og våre anbefalinger, av erfaring så har vi sett at FN-komiteen ofte plukker opp en god del av våre anbefalinger og gir de videre til de norske myndighetene. Og også, samme også med anbefalinger som kommer fra sivilt samfunn. Og så ønsker vi jo selvfølgelig at de organisasjonene som er her skal kunne ta med seg våre anbefalinger videre i sitt arbeid, sånn at vi er pådrivere sammen for å få til endring. Siste kommentaren handler om kjønnsbasert vold, som er det femte, nei, hva blir det? Ja, femte, vi har liksom fire temaer, så har vi dette overordnet utviklingstrekk-kapitlet. Og den kommentaren skal holdes av deg, Lisa Veldehanna, fra ROSA-prosjektet, rådgiver i ROSA-prosjektet. Takk for at du stiller her. Takk for at jeg fikk komme. Jeg må skjenke meg litt vann først. Hva er så mange folk? Jeg skriver den inne. Yes, Lisa Veldane her, jobber i det som heter ROSA-prosjektet, som administreres av Krisesentersekretariatet. Jeg har blitt bedt om å kommentere på kapitlet om kjønnsbasert vold. Det er stort, så jeg bare valgte bittelitt av det å snakke om, og så får dere lese denne grunnlaget godt. Jeg skal snakke om menneskehandel, som er det vi jobber med i ROSA-prosjektet. Vi driver den nasjonale hjelpetelefonen mot menneskehandel på mandat fra Justisdepartementet, og vi koordinerer bistand til offer for menneskehandel som bor på krisesenter og noen andre botilbud. I det arbeidet så får vi ofte følge personer fra de blir identifisert som offer for menneskehandel i Norge. Og gjennom kanskje en etterforskning og straffesak til de kanskje får opphold i Norge eller får avslag på et opphold og reiser ut av Norge. Vi får altså være med på reisen gjennom det norske systemet for bistand til offer for menneskehandel. Og det har vi gjort oss noen erfaringer fra. Det er, som de norske myndigheter kommenterer på, mange formelle rettigheter for offer for menneskehandel i Norge i dag. Men det vi erfarer på denne reisen er at de ofte ikke får tilgang til dem i praksis. Derfor er det kjempeviktig at ombudet løfter den kritikken de gjør igjen i rapporten. Dere vil merke at det handler mye om oppholdstillatelser når vi snakker om offer for menneskehandel. Og det er jo fordi at Norge i all hovedsak er et mottakerland og gjelder offer for menneskehandel. Personer kommer til Norge fra andre land. Mange av de største gruppene kommer fra land hvor det er utpreget korrupsjon i det offentlige. Mange opplever at de ikke har noe beskyttelse eller tilgang til hjelp der de kommer fra. Før og under reisen til Norge opplever mange grove overgrep, seksualisert vold, trusler, og
det jo nettopp det som gjør at tilgangen til beskyttelse og fysisk og psykisk helsehjelp i Norge er så viktig. Jukselapper er lurt. Ja, og tilgangen til disse rettighetene, tilgangen til beskyttelse og helsehjelp, de beror jo ofte på hvilken oppholdsstatus personer har, hvilket oppholdsgrunnlag de har i Norge. Og det vi erfarer med offer for menneskehandel er at deres oppholdsstatus endrer seg mange ganger mellom ulike midlertidige tillatelser i løpet av den perioden de får bistand i Norge. En oppholdsstatus, for å beskrive det litt for dere, uten å bli for teknisk, så er det et typisk trekk slik at vi møter personer på et tidspunkt hvor de ikke har oppholdstillatelse i Norge. Da søker vi ofte en midlertidig lavterskel oppholdstillatelse som heter refleksjon, som er spesielt for offer for menneskehandel. Den varer i 6 måneder, så kan man søke om å få den utvidet. Hvis man ikke får den utvidet for avslag, så må man sikre opphold, lovlig opphold i Norge gjennom å søke på asyl. Hvis man da har vært via et annet land i Europa før man kom til Norge, så blir man da sendt tilbake til det landet som på grunn av Dublin-forordningen. Hvis man ikke har blitt det, så får man realitetsbehandling i Norge. Den realitetsbehandlingen kan jo være kort eller lang, og når den er over vil man enten få et avslag eller et opphold. Som regel er det et avslag. Det er i realiteten svært få som får opphold i Norge, som får beskyttelse i Norge på grunn av sin menneskehandelshistorie. Hvis man får beskyttelse, så er det ofte fordi, eller den eneste måten å bli sikret dette oppholdet, er at man har vitnet i en straffesak på menneskehandel, altså straffesak etter menneskehandelparagrafen. Og det er problematisk av minst 2 grunner. For det første så er det svært lave anmeldelsestall. Offeret for menneskehandel hverken tør eller føler de kan anmelde menneskehandel. Blant annet hjulpet av det andre poenget, eller andre grunnen til at det er en veldig et dårlig kriterie, fordi det er svært høy henleggelsestatistikk på hva gjelder menneskehandelssaker. Og hvorfor er det høy henleggelsestatistikk? Jeg kan lese litt fra politiets egen rapport om menneskehandelsarbeidet sitt. Slike årsaker kan være at saker som etterforskes som menneskehandel bevismessig kategoriseres under andre straffebestemmelser, fordi menneskehandel er utfordrende å bevise. Hvis det ikke etterforskes etter menneskehandelbestemmelsen, så har ikke offeret for menneskehandel noen rettigheter. Veldig problematisk. Videre så er det en kamp om ressurser til andre prioriterte kriminalitetsformer og for lite kompetanse og prioriteringer av menneskehandel. Dette er politiet som sier. I sum innebærer dette, alt det jeg har forklart, at det er veldig liten tilgang til permanent beskyttelse for offeret for menneskehandel i Norge. Derfor er det veldig viktig, det som ombudet løfter, om at det er viktig å sikre andre former, ja, hva står det, kan lese litt fra rapporten som er her. Viktig å sikre at offeret for menneskehandel får reell tilgang til oppholdstillatelse og bistand uavhengig om de vitner i en rettssak. Og så, hva gjør denne midlertidigheten med personer som blir identifisert som offeret for menneskehandel i Norge? Personene blir jo værende i en situasjon, selv om de har blitt tatt ut av den virkelige kriminelle situasjonen, blir værende i en utrygg situasjon hvor de ikke er sikre på fremtiden sin. Hva gjør det med en traumatisert person som har behov for hjelp? Nummer to, disse her hyppige skiftene mellom ulike rettighetsgrunnlag. Det gjør at man faktisk ikke får utløst rettighetene. Jeg sitter nå og bistår en person som fikk sin oppholdstillatelse og dermed sine rettigheter til fastlege og helsehjelp for et år siden, men som fortsatt ikke har fått det utløst på grunn av administrative utfordringer. Og det høres teit ut, men det er helt sant. Det er helt sant. Og det her er noe vi opplever så ofte at vi må kalle det systematisk. Derfor vil jeg også trekke fram ombudet sin anbefaling nummer 3, at det er viktig å gi beskyttelse og tilgang til sosialhjelp, helsehjelp og juridisk bistand uavhengig av oppholdsstatus. Ja. Jeg tror jeg will leave you with that, for det er ganske mye bare det. Takk for meg. At du tok oss inn i livet mitt
til en gruppe som jeg tror er usynlig for veldig mange, men som har en veldig utsatt posisjon i Norge. Da skal ombudet igjen... Nei, skal du overreke rapporten til slutt? Da gir vi ordet til. Jeg skal overreke noe. Så når politikeren får rapport og kommentator... Da er det liksom ombudet. Ja, tusen takk. For jeg har allerede takket for at du er der. Du representerer et departement som sitter med veldig mye av nøkkelen for å løse mange av de problemstillingene vi har vært opptatt av. Så jeg vil også gjerne da få overrekke deg i denne rapporten, og så er jeg glad for at du skal kommentere på den. Så da er det ditt. Takk for det. Takk, og jeg har naturlig nok fått sniklesen litt allerede, og jeg har lyst til å takke ombudet for en veldig grundig rapport. En rapport med mange gode analyser som vi deler langt på vei, og ikke minst for alle dere som har vært her i dag og kommentert og bidratt med gode refleksjoner og sterke innlegg, vil jeg si. Det som er et viktig utgangspunkt for oss, det er jo at vi er stolte av å leve i et samfunn med gode velferdsordninger, med gode muligheter for alle, tillit, samhold og små forskjeller. De utfordringene som dere belyser her, og som vi kjenner godt fra integreringspolitikken, de må vi løse hvis vi skal klare å ta vare på disse gode verdiene. Vi må lykkes bedre med integrering. Vi må lykkes bedre med å inkludere alle de som står utenfor samfunnet. På integreringsfeltet så er det jo vel kjent, bredt anerkjent, at hovedutfordringen er knyttet til lav sysselsetting, særlig blant flyktninger og særlig blant kvinner. Det fører til utenforskap langs mange linjer og dimensjoner. Økonomisk, sosialt, men også kulturelt. Og vi er veldig opptatt av at hvis alle skal ta del i det viktige fellesskapet som arbeidslivet er, kunne forsørge seg selv, bli selvstendige, som flere også har påpekt her, så må flere finne vei inn i jobb. Og det har også stor betydning for den sosiale mobiliteten som etterkommerne skal få ta del i. Så ser vi også at det som er en hovedutfordring med sysselsetting og integrering, det er kunnskap og kompetanse. Når vi fikk en stor flyktningstrøm i 2015, så kom de fleste av dem med liten grunnkompetanse. 70% hadde bare grunnskole eller mindre. De kommer til et norsk, moderne arbeidsliv med høye krav til kompetanse. Og så ser vi, som også ombudet påpekker, at de kvalifiseringsordningene vi har, de klarer ikke å fylle det gapet. Folk får ikke den formelle kompetansen de trenger. I går fikk vi tall fra IMDi som viste at bare 6% får videregående opplæring, som er liksom et minimumsutdanningsnivå som det norske samfunnet trenger. Men så ser vi også at mange lykkes med å gi sånne tilbud, og at det gir en mye tryggere posisjon i arbeidslivet. Vi skal snart legge frem en integreringsstrategi. Den kommer til å handle veldig mye om utdanning og kvalifisering. Og da ser vi også på den sterke kraften utdanning har for sosial mobilitet. Som har blitt nevnt her flere ganger, etterkommerne gjør det veldig bra. De har et sterkt driv mot utdanning. De har høyere gjennomføring i videregående skole nå enn det majoritetselevene har. Og de er overrepresentert i høyere utdanning. Men også blant barn som selv er innvandret til Norge, så ser vi at de presterer bedre enn det de sosiale bakgrunnsvariablene skulle tilsi. De løfter seg veldig gjennom utdanning. Og vi ser det på sysselsettingstallene for andre generasjon, at det er en betydelig høyere sysselsetting fra første til andre. Så det ligger en veldig sterk kraft og mulighet for sosial mobilitet her. Men så ser vi også, når vi særlig har interessante undersøkelser av etterkommerne, at de også peker på noe av det som flere har vært inne på her. De er integrert i norsk samfunn. De har tatt utdanningen sin her, mange har født og oppvokst her. De føler sterk tillit og tilhørighet til Norge. De føler seg norske. Men de føler seg ikke akseptert som likeverdige medlemmer av dette samfunnet. Og det tenker jeg er en ganske alvorlig erkjennelse som vi må ta inn over oss. De møter diskriminerende barrierer, de møter fordommer. Det er det et felles ansvar å gjøre noe med. Og vi skal nå følge opp en enstemmig merknad i Stortinget om å lage en handlingsplan. Men dette handler jo også om hva vi gjør på mange arenaer. Ikke bare å jobbe mot fordommer, gruppetenkning, diskriminering og rasisme, men også hvordan vi jobber for å fremme mangfold som en ressurs for et samfunn. Jeg har veldig tro på at mangfoldet først og fremst er en positiv kraft for Norge. Jeg jobbet i et globalt selskap der vi hadde liksom punkt 1 i HR-strategien, mangfold. Når vi er forskjellige, så tenker vi litt ulikt, så beriker vi hverandre, så utvikler vi oss.
Den holdningen må vi også ha mer av i det norske arbeidslivet, og det har vi varslet at vi kommer til å jobbe med fra vårt departement. Mer mangfoldsarbeid sammen med partene i arbeidslivet for å synliggjøre det som en ressurs og verdiskapning og utvikling i Norge. Så det mange temaer her vi kunne tatt opp. Jeg merket meg også Claudia Josefs innlegg og hennes sterke påpekning av behovet for integrering i barnehage og skole for rombarn, men også for andre barn med minoritetsbakgrunn. Det er vi helt enige i, og noe av det viktigste vi gjør nå er jo å sørge for at flere barn begynner i barnehagen. Vi ser så godt hvilke gode resultater det gir for læring og utvikling senere. Og derfor så utvider vi ordningen med gratis kjernetid. Vi har gjort det i flere år. Vi foreslår en ny utvidelse neste år. Og vi er veldig opptatt av å komme i dialog og bygge tillit til foreldre om at det er veldig bra for barn å begynne tidlig både med språkutvikling og sosial samspill med andre. Jeg kunne ha snakket i timesvis, for dette er kjempespennende, men jeg avslutter med å si at vi takker dere veldig for rapporten. Vi tar gjerne nærmere dialog både med dere og andre aktører her, og det kommer snart en integreringsstrategi, og den vil også svare på mye av det dere tar opp her. Takk. Så derfor så får du ikke blomster, men også har du også fått tilbud om et møte med ombudet om ikke lenge, fordi vi gjerne får lov til å legge mer detaljer, legge fram for deg mer detaljer i dette, og også diskutere rett og slett mange av de tiltakene dere kommer med den nye inkluderingsstrategien. Så tusen, tusen takk. Takk for det. Og da skal jeg bare... Da det min jobb å avslutte dette møtet. Jeg skal ikke si veldig mye. Jeg skal få lov til igjen takke alle som har bidratt til å få frem helheten i denne rapporten, som jeg synes ble veldig, gjort på en veldig sånn skikkelig måte ved at vi fikk kommentarer fra de som har kommentert. Det setter jeg veldig pris på. Noen kommentarer var opplysende i forhold til at det kan være ting vi skal gjøre annerledes. Det tar vi med oss. Og så må jeg takke alle som er her. Dere er på en måte alle mer ambassadører for de temaene som vi er opptatt av. Og vi vil gjerne fortsette å ha den dialogen med dere i det arbeidet vi nå skal gjøre for å drive på påvirkningsvirksomhet overfor norske myndigheter, for at de skal handle i tråd med de anbefalingene som vi har kommet med. Så tusen takk for at dere kom, og vi holder kontakten.